answer me. Okay then. Fuck you then. Og så har du han der Kalle, Kalanka, ja. Ja, han kan ikke spurt. Det må jo finnes dameløpere og juniorløpere som er bedre til spurt enn han. Er det sykepleieren? Nei, det er fisken! Mine fantasier har ingen grenser. Jeg tør nesten ikke si dem høyt, men jeg gjør det likevel. Det var den tiden på året da jeg og gubben skulle ha oss. Det var rett og slett patetisk, så jeg hev meg på huet og ræva ut. I stedet la jeg meg godt til rette i sengen, fant fram alle og tok fram store-Johnny. For dumt. Disse foreldrene må huske på at de har forskjellige stiler. Hvis alle hadde gått med det samme, så hadde det bare blitt så lame. Ja, det høres ikke ut som noe for oss. Men hvis vi skulle ha et skoleuniform, så måtte vi i hvert fall ha hettegenser, t-skjorte, topp, singlet, shorts, jeans, joggebukse, undertøy, bikini og helt klart sko. Eller hvis vi skulle rette flikken til å ha sølette, fittebær og bjørnebær og kålrot og persille. Nå blir vi alltid mett i magen, lei oss ure hele dagen, og så tung i magen, vi kan bare sitte stille. Tok med boka og lupa meg. Kan ikke jeg stille opp mat en god sport sånn? Og litt plass. Ja. Vær så god! Ja, har du kommet frem til noe? Etter lenge undersøkelser har jeg kommet frem til at dette er glimmer. Det er ikke gull alt som glimmer, men dette er...